Hei hei alle sammen, og velkommen til denne 100 subscriber spesialen. Det tok bare en dag, heldigvis, nå var vi bare en fra, men ok. Men i skrivende stund er jeg på 101 subscribers. Tusen takk skal dere ha. Veldig bra. Så i dag, som en spesial, så tenkte jeg skulle ta en liten, liten chili. Og skal vi se her, da vil vi se. Der. Dette er en liten jævel jeg har fått fra Norges Chili. Jeg var en liten tur ned og hilset på der. Fikk med meg masse godsaker, som også da kommer i noen videoer etter hvert. Men i dag, som en liten spesial, så blir det Big Black Mama. Han er ikke så veldig stor. Ganske liten egentlig. Da, jeg prøver. Der, ja. Blokker meg selv. Hvis jeg klarer å fokusere på... Åh, ja, nesten. Ja, i så fall. Den, der, ja. Åh. Den skal vist ikke ha så ekstremt mye smak, men han skal smelle med en gang, sa Magne. Så det blir jo fint. Han skulle ligge rundt millionen på Scoville-skala. Få vekk bare styrken og sånn, så har vi... Skal jeg bare åpne opp og se at alt er fint. Og vi kjører i gang. Big Black Mama, jeg griner meg. Takk for dere 101 foreløpig abonnenter. Tusen takk. Får lage en spesial til når det kommer 200, kanskje? Ja. Velbekomme. Ja, der. Smakte ikke så veldig. Ille egentlig, ja. Smakte helt greit. Jeg skjønner det kommer litt. Tyrker her. Sitter med en gang her. Ja. Det var futtig. Den reip. Det var frese den. Kjenner den. Ganske bra. I tunga, som det heter. Fytter akkurat. Men, det kom ganske kjapt, den. For den har ikke sånn der utpreget smak. Oi. Oi, tårer og alt med det her. Men han sparker. Da kjenner jeg. Det kjenner nesten ut som han blir skjedd med en gang, nesten. Det kan jo være et dårlig tegn, det. At han kommer og gir deg en fik tilbake etterpå. Men... Oi. Oi, ja. Oi, det var fin. Kjenner jeg. Det ble bra snørete. Han ligger og svir enda bak her, tror du? Bak på tunga. Eller ja, midt på tunga. Jeg svir enda. Ja. Ja, den gikk fin, den. Toppen, dette overlevde jeg. Kjenner jeg svir enda. Det er ikke noe spesielt smak eller ettersmak. Men. Bare si takk for meg. Takk til dere. Så snakkes vi neste video. Ha en fin kveld.